La oss slå opp i Salmene kapittel 132, vers 13. For Herren, hvor valgte han? Det står skrevet at Gud har utvalgt Sion. Stedet der Gud har valgt å sette sitt navn. Stedet Gud har valgt for at hans barn skal tilbe. Hvor er stedet som Gud har valgt? Stedet Gud har utvalgt i den hellige ånds tidsalder, er ingen annen enn Sion. For Herren har utvalgt Sion. Henne vil han ha til bolig. Dette skal alltid være mitt hvilested. Her vil jeg bo, for henne vil jeg ha. Maten hennes vil jeg velsigne. De fattige metter jeg med brød. Prestene hennes kler jeg i frelse. De trofaste skal rope av fryd. Bibelen og profetene peker på Sion som det stedet Gud har utvalgt. Vil han da være fornøyd med de gudstjenestene som ikke tilbys i Sion? Han vil aldri bli fornøyd. Uansett hvor praktfulle, storslagne eller store de gudstjenestene måtte virke, er Gud slett ikke fornøyd. Selv om tilbedelsen som tilbys i Sion kan virke liten og svak, kan det være den tilbedelsen som Gud er mest fornøyd med, ikke sant? Hvis det stedet Gud har utvalgt er Sion, så la oss se på hvordan Gud lover å velsigne Sion ved å gå videre til Salmene kapittel 133. La oss gå videre til kapittel 133, vers 1. En sang ved festreisende, av David. Se, hvor godt og vakkert det er når brødre bor sammen. Det er som den fine oljen på hodet når den renner ned i skjegget, Erens skjegg, nedover linningen på kjortelen. Det er som dugg fra Hermon når den faller på Sions fjell. For der gir Herren velsignelse, liv til evig tid. Gud har gitt velsignelsen av evig liv. Alle, bare de som har mottatt løftet om evig liv, kan komme inn i himmelriket. Gir Gud tegnet på evig liv for å komme inn i himmelriket til dem som ikke bor i Sion, det stedet Gud har utvalgt? Uten Sion kan vi aldri motta evig liv, som er tegnet på løftet om å komme inn i himmelriket. Derfor har Gud utvalgt Sion, og hva slags sted ønsket han at Sion skulle være? Gud har gjort det til sin bolig, det vil si sitt hus. I kapittel 133, vers 3 står det skrevet, «For deg gir Herren sin velsignelse». Hvor henviser, der, til? I Sion skjenker Gud sin velsignelse, ja, evig liv. Gud har gitt oss en slik velsignelse. Hvis Sion ikke hadde eksistert, eller hvis du og jeg ikke hadde visst hvor Sion er, ville vi ikke vært i stand til å motta velsignelsen av evig liv.